Endelig skal jeg teste Huda Beauty sin nye foundation og primer. Easy Blur Primer er silikonfri og skal være poreminimerende. Altså, den skal fylle ut porene. Jeg tenker vi tar halve siden med og halve siden uten. Veldig sånn silkeaktig konsistens. Nesten litt sånn avkjølende også. I stedet for silikon så inneholder den her da blørende polymerer. En side med og en side uten. Jeg vet ikke helt om jeg ser så veldig mye forskjell. Easy Blur Foundation. Jeg bestilte den her før jeg dro på ferie, så den her kommer til å være for lys for meg, tror jeg. Huda Beauty sier at dette er et real life filter. Og at den er veldig utjevnende på huden. Enkel pakning, det er bare å skvise ut. Som du ser så er den veldig tynn, så det er en serumkonsistens. Finishen er ganske naturlig, så altså hverken matt eller veldig glødende. Den har medium til full dekk. Da har vi en side uten og en side med. Jeg synes huden på avstand ser veldig fin ut, men kommer du nærme så vil du se at den har festet seg til tørre partier. Ser du noen forskjell på siden der jeg har primer og der jeg ikke har primer? Jeg ser i hvert fall ingen forskjell. Jeg skal teste den mer, men jeg tror ikke dette kommer til å bli en favoritt, dessverre. La oss snakke litt om foundationen. Jeg synes huden min ser ganske flawless ut. Panna mi ser veldig smooth ut, men dessverre, der huden min er litt tørr, så har foundation fremhevd den teksturen. Og haka, litt rundt nesa og her ved leppa. Mine umiddelbare tanker er at dette kanskje ikke er foundation for deg med veldig tørr hud. Men jeg synes huden ser så smooth og fin ut. Så jeg er veldig nysgjerrig på å teste dette mer. Har du testet den kombon her, eller har du testet en av disse her, så fortell meg hva du synes. Det er så gøy når vi deler erfaringer fra ulike hudtyper.